Ja, det er kaldt I Stavanger. Det har vært minus 3 I natt. Det utrygt for slutt. Det ikke så mye is på vinduene på bilene I dag som det var I går, men det ganske kaldt. Som langtidsvarslet viser her, eller langtidsvarslet, det var ikke det som kom. Vi har litt tekniske problemer. Skal vi få, se om vi kan få løst det til I morgen. Ha en riktig god dag I Stavanger I alle fall.